Hallo kjære venner, og velkommen til en ny video. Hallo alle sammen. Hallo folkens, hva skjer da? Klokka den er 1 på natta, og jeg får ikke sove, og jeg står her i bare truse, ingen BH på, jeg har tatt av meg sminken og er klar for videoen, ja. Jeg tenkte jeg skulle ha en storytime, fordi folk spør om det, og det er tydeligvis det som er the hot new stuff on the market now. Jeg får veldig ofte spørsmål om jeg kan lage storytimes, og jeg sier egentlig hver gang nei, ja. Men det er egentlig fordi at jeg har ikke hatt et spennende liv, liksom. Jeg har ikke så masse historier å fortelle. Det kan at jeg har gått gjennom masse forskjellige rare ting og perioder og huden i rytten. Men jeg tror jeg begynner å få en ganske tidlig senilitet. Ja. Så jeg husker veldig lite fra ting jeg har gått gjennom, men så var jeg frøken da, som bare hei da, kan ikke du lage en video når du var forlovet 15-åring? Så jeg der, ja men faen eller jo, det kan jeg gjøre. La oss gjøre det til min aller første storytime. Ja. Jeg skal prøve å gjenfortelle min 15-16 års periode så godt jeg kan til dere, så dere klarer liksom å kunne se litt av hvordan jeg hadde det. Jeg var helt forferdelig 15-åring, la oss bare starte med det. Men vi starter, let's roll the video. Ja, jeg har vært forlovet som 15-åring, tro det eller ei. Når jeg liksom tenker tilbake på det nå som 23-åring, så tenker jeg på Jesus Christ. Dette her er da 8 år siden. Ja, det er 8 år siden. Dette her var da med min aller første kjæreste. La oss kalle han Paul. La oss gå for Paul. Paul og jeg møttes på Nettby når det var hot. For dere som ikke vet hva Nettby er, så er det typ, hva heter det nå? Skybyen? Eller kanskje ikke det finnes lenger. Det var i hvert fall et sted hvor du kunne ha profilbilde, du kunne ha bilde av deg selv, du kunne besøke andre profiler, du kunne ha profiltekst og la la la. Så møtte jeg da Paul. Jeg husker ikke hvem som skrev til hverandre først, men jeg synes han var superdigg. Jeg var 15 og han var 17 år. Han var 2 år eldre enn meg, og jeg husker ikke hvor lenge vi snakket sammen før jeg møtte han i virkeligheten, men jeg husker at det var sinnssykt skummelt, og jeg forstår ikke hvordan, jeg husker ikke hvem som var vergene mine da. Jo, det var jeg. Jo, det var det første fosterfamilien jeg bodde i, når jeg tenkte meg om. Jeg skjønner ikke at de lot meg dra til Oslo for å møte en fyr jeg aldri hadde møtt, helt alene. Wow. Ellers husker jeg ikke om jeg var hos pappa. Jo, jeg var kanskje hos pappa den helgen. Og så skulle jeg ut og møte en kompis, og så skulle jeg møte han første gang. Whatever. Jeg husker i hvert fall at han var så kjekk, og vi hadde jo liksom snakket på Skype, og vi hadde snakket telefon, og vi hadde liksom kjent hverandre. Jeg vet faktisk ikke hvor lenge, men jeg var i hvert fall 15 år når vi ble sammen i juni, 6. juni 2011? Nei, 2009 ble vi sammen. 6.6.09, fy faen. Og jeg husker møtet med han var veldig skummelt, og jeg hadde skrytt av han at jeg skulle hoppe i armene hans, jeg skulle kysse på han, og jeg var jo så glad i han, og han var jo det beste i mitt liv, ikke sant? Og så møttes vi, jeg husker vi møttes utenfor Oslo S, for da hadde jeg tatt toget fra pappa eller fra Gol, jeg husker faen ikke. Men da gikk jeg og lille musejenta da, jeg var jo så sjenert, ikke sant? Mens han, vet du, han hadde hettegrenser på, han bare... Og jeg bare, å gud, han er så kjekk, ikke sant? Du blir jo sånn når du er betatt, ikke sant? Du tror du vet hva kjærlighet er når du er 15, det er jo sånn er jeg bare. He was the one, liksom. Du så jo det der. Vind i hår og... Ja, ok. Ja. Og så husker jeg at vi fant oss et gress like ved operaen, på andre siden av operahuset-ish. Og så lå jeg oppå han, og så klina vi da. Han tok meg på rumpa, og jeg bare, oh my god! Jeg hadde aldri hatt sex før, jeg hadde aldri liksom, ingen hadde tatt på meg på den måten før, så jeg var, åh gud, han tok jo meg ikke på huden, liksom, han hadde jo en viss respekt for kvinner, liksom. Og så fortsatte vi å date, og til slutt så ble vi sammen. Jeg har jo fortalt dere før i den min historievideoen at jeg ble slått av den første fosterfamilien jeg bodde hos, så jeg ble flyttet til fosterfamilie nummer 2 da. Og i mellomtiden her, så var det i sommerferien, da 2009, og da, så ble jeg jævlig fort sammen, jeg tenker meg. Men ok. Så jeg bodde hos han hele den sommeren. Jeg ble med han til utlandet og levde det glade liv, liksom. I Indian Ocean, og svømte og hadde det veldig bra. Og så fikk jeg meg da Ingrid og Trolav, som dere vet om. Så flyttet jeg til de, og vi fortsatte å være sammen, og la la la. Akkurat et år etterpå, altså 6. juni 2010, så ble vi forlovet. Fordi at jeg husker om det var noen venninner av meg, eller jeg husker ikke, men det var noen i hvert fall som jeg kjente som hadde blitt forlovet, og jeg bare, Herregud, det her virker så spennende. Da var jeg 16 jeg på da. Jeg var jo 15. Jo, jeg var 15, men da betyr jeg var 14. Jeg husker faen. Men i hvert fall, noen uker før det her da, så var det en venninne av meg eller et eller annet sånt som ble for, jeg husker faen. Innerst inne så mente jeg det jo, men jeg lata som at jeg kødda bare. Åh, det var så fin med en ring her. Han var 17 år, han kunne ikke brydd seg mindre, liksom, for lov, faen. Som jeg ser den dag i dag, var det at jeg hadde han sinnssykt rundt lillefingeren. Jeg var veldig streng med han, og jeg får så vond følelse av bare, jeg så hva jeg gjorde med han på en måte, og jeg følte et hjelp. Så kommer vi til forlovelsesdagen, og da sitter jeg på rommet med søsteren hans og spiller Sims. Han bodde jo hjemme, så han og moren skulle ut for å kjøpe et eller annet, jeg husker faen ikke hva det var, og jeg bare, jeg og hun sitter her og gamer, liksom. Og så, midt under et game, så kommer han inn, og så står mora sånn her i bakgrunnen. Jeg bare, what the heck is going on here? Litt ukomfortabelt, ja. Kan jeg få lov å game i fred? Hadde vært greit, ja. Så sitter jeg her da, med ørepropper. Og søstera visste jo tydeligvis om det her, fordi at når han kom inn på rommet, så tar hun av seg hodetelefonen, og så snur hun seg sånn, fordi senga hennes var bak, jeg satt i senga og gamet, så snur hun seg sånn her, og bare, så morra, jeg bare, what the heck is going on? Og så setter han seg ned på kne, og så har han en boks, og jeg bare, oh my god, this is happening, what the fuck? Ikke sant, det klikker jo helt der om. Så åpner han den og bare, vil du gifte deg med meg? Og jeg husker den dag i dag at jeg sa ikke ja, fordi jeg bare, jeg er så lykkelig, ikke sant, kastet meg rundt han og bare, herregud, her er jeg helt sykt. Han bare, ja, sier du ja, eller? Jeg bare, ja, jeg sier ja! Og så husker jeg så godt vi var på festen med noen venner av oss, og så klagde jeg til henne og venninna om at jeg synes det var så uromantisk, fordi at jeg satt på senga og gamet Sims, liksom, og søstera satt og gamet der, og så husker jeg at han ble veldig, veldig sur og lei seg på grunn av det, og da det liksom, ja, så jeg fikk litt vondt inni meg, men ja. Fordi jeg har jo vært veldig sånn, jeg har alltid vært sånn, åh, det skal være så romantisk, ikke sant, og bare helst på et hav, og så skal egentlig han spørre om noen kan filme i sug, ikke sant, og det skal være noe, ikke sant, så ble jeg litt sånn, kanskje at det fyller seg, men herregud på den måten. Ja, jeg var litt, ja. Men jeg var jo fryd, altså vi levde jo fryd og gammen, vi hadde det superdupert. Så flyttet han til Gol, og vi flyttet sammen, og da, ja, da ble det jo slutt. Vi gikk jo fra avstandsforhold til et forhold, ikke avstandsforhold. Det var i hvert fall, det var forlovelses... storytimen. Det var liksom ikke så, det er ikke så spesielt, men det er jo veldig mange som har lurt på dette, og ja, I know it's crazy, ok, men jeg var 15 år, og jeg var dum. Jeg var ung og dum, men altså, jeg vil jo ikke si at det er noe jeg angrer på, for at jeg, altså, hvem bryr seg? Det har ingenting å si for meg den dag i dag, liksom. Jeg har en fyr nå som jeg er veldig, veldig glad i, og altså, det har absolutt ingenting å si i det hele tatt. Ringen var jo litt så som så også, husker jeg. Det var ikke sånn typisk forlovelsesring. Det var en centimeter tjukk taggring. Men jeg var jo litt sånn emo-kid, så jeg synes at den var litt kul da. Det var litt sånn, er det en forlovelse? Nei jo, nå skal ikke jeg klage på. Men altså, for all del, det var ekte sølv, og det var tjo og hei, og jeg tror det var ekte sølv, for man ble litt usikker, eller om det var stål. Jeg husker ikke. Whatever. Tanke som teller. Men der har dere i hvert fall storytimen. Det var jo noe så som så, og ja, kanskje derfor jeg ikke har storytimes, for jeg vet jo faen ikke hva jeg skal fortelle dem. Men ja, nå så skal jeg spise is. Jeg har spist 16 is den siste døgnet, fordi at nærbutikken min har salg på is, så ja. Jeg vil bare si beklager for at jeg har vært super-uberdårlig med å laste opp videoer. Men en av grunnene er at jeg skulle egentlig i dag stå opp tidlig for å filme video, fordi ja, jeg skulle sminke meg en sett, men så rakk jeg ikke det, og jeg gadd ikke det, og blablabla. Fordi jeg skal være på Idiotation, Idiotiatlon. Ja. Vi har endelig lov til å si noe, og det er kjempegøy. Jeg vil bare si, seere har veldig mye å si, tydeligvis. Ingen av oss har fått oppgaven enda, og høy faen jeg gleder. Så det blir veldig spennende, jeg gleder meg. Jeg er på gruppe 1. 7. juni skal vi spille inn. Jeg, dyrevenn Malin, Murd Rocks, Tobias Fodnes og Primz. Vi er den første gruppa, og vi skal ha vår første konkurranse den 7. juni. Så vi skal ha live og shit, men jeg oppdaterer dere jo på Snap og på Instagram og hele pakka, ikke sant? Men bare sånn at dere vet det, så har dere mye å si, tydeligvis. Den første oppgaven skal være live, så... Jeg gleder meg. Jeg håper dere likte videoen. Gjerne kommenter i kommentarfeltet om... Kan dere ikke vet spesifikt hva som har skjedd og sånn i livet mitt, men dere kan liksom... Ja, kan du fortelle om du har opplevd noe dramatisk, eller kan du fortelle om du har opplevd noe kjempegøy, om du kan fortelle om det. Eller om dere husker at jeg har sagt et eller annet som dere vil ha en fortelling med rundt dere, whatever. For jeg trenger hjelp til storytime, så jeg kommer ikke på det selv. Men jeg håper i hvert fall at dere likte videoen. Hvis dere vil huske den, ta den opp, og så snakkes vi i neste video. Hei då!